I Rekotyr gir vi nytt liv til gammelt norsk håndarbeid. Jeg elsker å jobbe med materialer som allerede har en historie. Da Flokk tok kontakt, ble jeg selvfølgelig veldig begeistret. De ønsket å gjøre et samarbeid på Hogue Capisco-stolen, som for meg er norsk designhistorie. Capisco har jo ikoniske linjer. Den er skulpturell og levende, så jeg tenkte, wow, dette blir en utfordring. Når jeg begynner et nytt prosjekt, starter jeg alltid med å utforske tekstilet. Jeg legger det utover bordet og kjenner på det, og kanskje oppstår det en følelse. Jeg prøver å forstå hvem som har laget det, og hvor det har vært, og på den måten bli inspirert til hva det kan bli. Hvert okle er jo unikt, både i farger, mønster, tykkelse og bruksområde, så det er jo det som bestemmer veien videre. Jeg forbereder oklene, og det er jo hele tiden stoffet som bestemmer. Det har sitt eget liv, og jeg har stor respekt for dette gamle håndverket. Noen ganger holder jeg pusten mens jeg klipper, for jeg vet jo at dette stoffet aldri kan erstattes. Og Hogue Capisco står jo for bevegelse, design og varighet, mens okle står for norsk historie, håndverk. Så det å koble de to sammen føltes ut som en veldig naturlig kombinasjon, men samtidig noe ingen hadde gjort før. I Rekotyr og Flokk deler vi de samme verdiene. Vi lager produkter som skal vare, og som skal være tidløse. De skal kunne repareres og ikke erstattes. Flokk og merkevaren Hogue representerer design med lang levetid, og jeg jobber med tekstiler som har levd. Sammen skaper vi et redesign som varer. Jeg tenker på hun som satt ved veven i mange uker eller kanskje måneder, som kanskje ga det videre til sin sønn i bryllupsgave, som hadde det hengende på veggen i huset sitt i mange år, og så endte det til slutt i en skuff eller på et loft. Og så føler jeg meg veldig heldig som får lov til å føre denne arven videre og løfte det frem i lyset igjen. Det er helt spesielt å se den ferdig for første gang. Den blir jo som et smykke i et rom og foran bordet. Okle, mønstre, formene og historiene som møtes. Jeg blir alltid litt rørt, for jeg vet jo hvor mange hender som har vært involvert i dette. Og så er det litt lettelse å se stolen ferdig med det gamle håndverket i nye former. For det skal jo klaffe. Dette prosjektet handler om mer enn en stol. Det handler om fortid som møter fremtid, og om alt vi kan få til når vi velger å ta vare på det som allerede finnes.